Jeg har I grunn vært en tung tid siden min Peder Arthur vandret heden, for jeg oppdaget at han hadde brukt opp alle pensjonspengene våre uken før han døde på et massasjebad hos noen thailandske piker nede I Rosenkrantz gate. Jeg ble jo veldig overrasket da jeg hørte det, altså. I Rosenkrantz gate, altså. Jeg ante ikke at det lå noe slikt der nede.